Her har vi Jonas Thor Olsen da, som bør trives på Beitosølen, i og med at vi har Danskebakken. Ja, han bor vel på hytta sammen med Nordigarn. Ja, Nordigarn som har levert mang en limerick til Jon Hervik Karlsen i løpet av årene. Og han har dekorert Danskebakken med danske flagg i år. Ja, Jonas Thor Olsen, han kan vente seg en bra dansk velkomst når han kommer hit til Danskebakken, for her er det pyntet med flagg, og det er flere som er på plass for å heie på Jonas Thor. Og hva kan han vente seg da når han kommer hit første gang? Å, du kan vente en riktig vild jubel oppover her, og sekundering, så vi gir ham tider underveis. Hvor god form er han i nå? Ja, jeg tror han er i god form. Det er sesongstart, han plejer å være bedre senere på sesongen. Og alle disse her, de satser da 100% på langrenn selv, og er det mange dansker som satser så seriøst som dere gjør på ski? Ah, det er ikke så mange dansker, der satser, men vi satser, og vi er sånn eliten i Danmark. Hvordan er det å være dansk her på Beitosølen da? Det er fint. Det er jo gode forhold, fin sne, og været er ikke så godt i dag, men det har vært veldig mye sol, så det er fint. Og Nordigarn har da i tillegg til å levere limericker til Jon Hervik følt Jonas Thor tett i mange år, og hvordan ser han ut nå, synes du? Jeg synes han ser veldig flott ut, og han er en idrettsmann som kæmper for å unngå å bli nummer sist i en 5-mil i OL. Han fortjener all den støtt han kan få. Så jeg synes det er flott at de her drenge fra Danmark, de satser så seriøst som de gjør. Og de har veldig små midler og små forhold, så det var dejligt at kunne hjælpe med at få 14 dage heroppe på Beitostølen, hvor at der er fin løb og gode træningsforhold, så de hygger sig, koser sig. Det er bra, og her ser vi alle de danske flaggene i Danskebakken. Det blir kalt Danskebakken da, for det er mange dansker som har fått sine første skiopplevelser nettopp i denne bakken. Det har vært bredt og fint, og det har vært greit å lære å gå på ski i en slakhelling.